Ok, da vi over til Costa Challenge. Jeg tappte straffer, men nå skal jeg vinne. Altså, du må treffe ordentlig, vet du. Lyden av lær som møter aluminium. Det bør du få til å være, Jonas. Hva sa du at det var bare Jonas? Du har slått meg en gang, Kasper. Ja, det 100 år siden.